Her er den nye E-Crafter, Volkswagens første helelektriske varebil. Den leveres med en 136 hesters motor med 290 newton dreiemoment. Rekkevidden er oppgitt til 173 km etter NEDC, og den leveres standard med hurtiglader som gir inntil 80% rekkevidde på 45 minutter. Nyttelasten er inntil 950 kilo. Bilen er nå klar for bestilling. Ta kontakt med en av våre forhandlere for mer informasjon.